farger deg ut. Nominert til beste mannlige programleder i kveld. Hvordan er det? Jo, det er gøy det altså. Det er kjempemoro for meg. Jeg har jo ikke vunnet den prisen før. Så derfor så er jeg den eneste som er fornøyd bare med å være nominert. For både Jon og Espen og Hans Olav har jo vunnet prisen før. Kanskje ikke Espen da? Jeg husker ikke. Ja. Det er et godt selskap i hvert fall. Det er et veldig godt selskap. Det sier seg selv at jeg er mest fornøyd med å være nominert. Hvordan er ansiktet hvis du ikke vinner? Har du øvd inn? Ja, det er en av to. Enten så er det den der, eller så er det den hvis følelsene kommer. Den. Den. En av to. Du har begge to. Du har begge to inne. Ja, så får vi se hva som kommer. Du har jo vært litt sånn Melodi Grand Prix nesten sjef utover, men hva skal du gjøre på Eurovision i morgen? Hva skal du følge med? Jeg skal få med det. Ja. Hvem er det du heier på? Jeg heier selvfølgelig på Carl Espen. Ja. Har du noe second favorite unntatt Norge? Du, jeg har vært i Bergen hele uka, så jeg har ikke fått sett semifinalen faktisk. Så jeg skal, i morgen så skal jeg høre meg opp. Så ringer jeg, og så sier jeg. Så medprogramleder Jenny Skavlan har nettopp giftet seg. Hvorfor var ikke du i bryllupet? Ja, jeg sa det til deg selv. Hun sa til meg at jeg er venn nummer 152. Og at det var bare 151 inviterte. Så det er jeg egentlig godt fornøyd med. Det var nesten. Ja, det var, jeg tror det var snakk om det var 1-2. Det var kanskje, var det noen andre kjendiser også som lå i skorpa der. Men ja, det er ikke langt unna. Neste gang vi gifter seg, da ble jeg invitert.